konserten i vakre Sør-Fron kirke så skal vi spille musikk fra Per Gynt-forestillingen, men forskjellen fra forestillingen at her blir det hele stykker. Og det som på forestillingen under dialog, under handling og med lys og sånt, så blir det her musikken på egne bein, på musikkens premisser. I tillegg til at vi skal gjøre litt med Per Gynt, eller Griegs Per Gynt også da, i andre versjoner. Det blir jo orkester som med fra Per Gynt, det med bass, trommer og gitar og cello og fløyte. Og så Arve Tellefsen med på fiolin, og Heidi Ruud Ellingsen med på sang. Musikken veldig viktig, og Kjetil Bjerkestrand har gjort en fantastisk jobb. Solveig har blitt en tøffere person, og musikken beskriver det veldig fint, synes jeg. Og i kirka her så det bare plass til 720, så vi må være raskt ute og sikre en plass. Og det den 9. august, så velkommen skal det være.